Her er en gjennomgang av den kahuten som jeg har lagd som handler om energi. Del 1 i Yggdrasil fra side 104 til 112. Så jeg ruller bare nedover her, så ser vi på de riktige svarene. Hva bruker vi ikke energi til? Og av de fire mulighetene så er det å sole oss ut i hagen. På side 105 i boka bruker Gina og får mange energi til mange forskjellige ting. Hvilken av disse bruker de ikke? Riktig svar, vaskemaskinen. Spørsmål 3. Hvilken form for energi gir oss det meste av strømmen vi bruker i Norge? Riktig svar, vannenergi. Kvernkallen, hva ble den brukt til? Det skal vi se på bildet. Den ble brukt til å male korn om til mel. Overfallshjulet ga mer energi. Hvor høy kunne den bli? 8-10 meter. Hva annet enn å male korn til mel ble overfallshjulet brukt til? Riktig svar. Drive saga i sagbruket. Det kunne være sirkelsag eller bandsag. Hva var problemet med kvernkallen og overfallshjulet? Jo, de var begge to lagde av tre, så de gikk lett sund og måtte ofte repareres. Hvilken viktig oppfinnelse som har med dette å gjøre ble gjort tidlig på 1800-tallet? Det var turbinen av jern. Du ser på bildet der. Og selv om jern rustes, så holder det mye lenger enn tre. Men de første, her kommer en påstand. Med de første turbinene kunne fabrikker, sagbruk, jernverk og møller ligge langt fra elva. Det er galt, fordi man hadde enda ikke lært seg å lage strøm ved hjelp av vannkraft. Et av de første store fabrikkområdene i Norge lå i Oslo ved elv som het... Riktig svar her er Akerselva. Senere fant forskerne ut at energien fra vann kunne omdannes til elektrisk energi. Det man ser på toppen her, det er det man kaller for en generator. Og den generatoren kan gjøre om den sirkelbevegelsen som turbinen gjør til elektrisk energi. Enda en påstand. Når energien er gjort om til elektrisk strøm, kan man overføre den over store avstander. Det er riktig. Man trenger en transformator for å få opp spenninga, men da går det fint an å transportere strømmen flere hundre kilometer fra vannkraftverket eller vannenergiverket. Hvilken by i Europa var den første som fikk elektriske gatelys? Riktig svar, Hammerfest. Hva kalles en kunstig innsjø som demmer opp vann til et vannkraftverk? Det kalles bare et vannmagasin. Røret som fører vannet nedover, da får man et hint fra bildet her, det er bredere der oppe enn der nede. Da øker vanntrykket, og turbinen går da mye, mye fortere rundt enn hvis vannet bare kom rett ned. Rør som var like bredt overalt. Hva heter den delen som sitter over turbinhjulet som omdanner bevegelsesenergi til strøm? Den kalles for generatoren. Hvor blir det av vannet når det renner ut av vannkraftverket? Riktig svar, det renner videre ned i dalen. Derifra kanskje over til et annet vannkraftverk eller til rett ut i havet. Dette apparatet øker spenninga til strømmen slik at det kan sendes langt av sted. Altså strømmen kan sendes langt av sted. Det apparatet som du ser bildet av der, det kalles for en transformator. Det øker spenninga, men det kan også brukes til å redusere spenninga. Kabler som transporterer strøm over lange avstander er tykkere enn vanlig. Det er jo et veldig lite bilde her, men du ser faktisk to mannfolk her oppe, og så ser du hvor tjukk ledningene er.
Så de tjukkere enn vanlig for at mange elektroner skal kunne passere gjennom ledningene samtidig uten at ledningen blir varm. Rett eller galt, Norge lager mye mer strøm fra vannenergi enn vi har bruk for her I landet. Det riktig. Så vi eksporterer strøm fra vannenergi til mange land I Europa og til Sverige og Danmark. Vi har lagt sjøkabler over til England, til Nederland, til Tyskland blant annet. To av disse fordeler med vannenergi. To av dem, de to at de vannkraftverkene, eller de slipper ikke ut skadelige stoffer. Det bare vann som kommer ut. Og vannenergi også en fornybar ressurs. To av disse ulemper med vannenergi. Hvilke? De som riktige at et stort område demmes opp, og dyreliv og planteliv blir endret. Kraftledninger, steintipper og veier skjemmer også naturen. Så naturen ser ikke ut sånn som før heller. Hvilken av de under ikke noe vi kaller et vassdrag? Et vassdrag det ferskvann. Det det vannet som kan brukes til å lage dammen I vannkraftverket eller vannenergiverket. Så havet I denne sammenhengen, det regnes ikke som et vassdrag. Hva det vi ofte kaller for tidevann? Så det et hint på bildet der, og det vi ofte kaller for tidevann, det rett og slett flo og fjære. Og så det da til slutt det siste spørsmålet. Disse blir ofte satt opp utendørs på veggen til hus for at man skal spare strøm. Så ser man et bilde av den tingen som ofte står på veggen til huset. Det kalles for en varmepumpe, så det som riktig der. Det var en gjennomgang av spørsmålene og de riktige svarene på den kahoot.